Nei, nå var det kaldt, gutt. Skikkelig så det snærker her. Jeg driver opp I åklet mitt her, kaldt det bit med I bellen. Ja, det var skikkelig ustre. Det noe som kjører det, vet du. Jeg ble så skikkelig kjell inn og skilt dette her, at det, så det allerede gikk I åklet fra før, ja. Det var godt med en luggum kopp kaffe da, gutt. Ja, da. Latter det. Brondalen. Gromstaur. Skravsyrte. Blamkjaks. Morhugge. Slodott. Skal du opp etter til kveld, du? Jeg skal ha deg råd for å slote meg. Ja, det må gå an. Vet du, kan henge på meg. Har du lov til å kjøre med til noen, det du? Det gjør jeg, vet du.